der hvor denne mannen som blir bært inn på legevakta med blåmerke, beinbrudd og en golfkølle vridd rundt halsen. Hva skjedde, spurte legen. Jo, du skjønner det, sa mannen. Jeg spilte golf med min kone da hun slo ballen ut i en åker full av kyr. Vi gikk dit for å lete, og da jeg så en av kyrene hadde noe hvitt i rumpa, gikk jeg dit for å løfte på halen. Og ganske riktig, der var det en golfball med min kones initialer. Jeg løfta på kuhalen og ropte til kjerringa. Den her ser ut som din! Og etter det husker jeg ikke mer.